ellers. Noe av det beste jeg vet er jo nettopp det. Få smøre inn huden med deilig produkt. Og i dag så tenkte jeg at jeg skulle ta dere gjennom min hudpleierutine som jeg har hver dag. Det er faktisk ganske mange som spør om det, så da tenkte jeg at det var på tide. Så nå skal vi se litt her hva det er. Og helt siden september i fjor så har jeg testet ut disse produktene her. Fra Dr. Ankerstjerne, som er norsk. Det er utviklet av to leger. Og da føler jeg i hvert fall jeg meg sikker på at dette her er et solidt produkt. Det har funket veldig, veldig godt for meg. Og jeg har blitt en liten fan altså, det må jeg bare si. Så nå tenkte jeg bare ta litt sånn steg for steg hva disse produktene her er. Ja, så skjønner dere det bedre. Denne her, som heter Wash the Day Off, det ligger vel egentlig i navnet da. Den bruker jeg hver gang jeg dusjer. Selv om jeg ikke nødvendigvis kanskje har noe å wash off, men den er bare så utrolig deilig. Det er som en sånn geléaktig rensekrem, som er litt sånn calming, som den sier her i USA. Se. Den er skikkelig kald og deilig og smidig. Nå skal jeg ikke ta den på meg nå da. Ja, så den bruker jeg da også i dusjen. Og så bruker jeg den hver kveld før jeg legger den. Anbefales virkelig. Den er superdeilig. Så har vi superfooden, som de kaller for en skikkelig deilig vitaminbombe. Den legger jeg faktisk både morgen og kveld. Den legger jeg under det andre jeg skal ha over. Og den er også sånn geléaktig. Og veldig, veldig myk og deilig, og også sånn kald, sånn som den, altså kald å påføre det, sånn som Wash the Day Off. Veldig deilig. Så det var da superfooden, og så har vi en annen en som er spesielt viktig nå når det er sommer og mye sol. Det er en Urban Protection dagkrem med SPF 30. Jeg har ikke alltid vært veldig flink til å tenke over hvor mye faktisk huden blir utsatt. Uansett hvilket vær det er, om det er sol eller om det er overskyet, så blir den utsatt. Den her hjelper å beskytte huden. Passer på sånn at den ikke eldes så fort. Og det må vi jo passe på, i hvert fall jeg som begynner å bli 32. Begynner å bli, jeg er 32. Veldig deilig krem, lukter godt, også smidig. Fantastisk deilig å føre på. Jeg bare liker disse produktene skikkelig godt. Her er det også viktig å huske på å smøre litt nede ved halsen. Så, ja. Så det var i hvert fall mine anbefalinger. Jeg har blitt kjempeglad i det merket her, og i produkter ikke minst. Og jeg får også lov å gi dere 20% på absolutt alt, og det kommer jeg godt med. Så test dem ut og sjekk hva dere syns. Så håper jeg at dere blir like fan som jeg blir. Eller blir, jeg. Ikke så god på språk om dagen. Så ønsker dere en superfin kveld hjemme i Norge. Tusen takk for at dere følger med. Det er veldig glad. Ha det!